Den neste typen reaksjoner vi skal kunne mekanismen for, er addisjonsreaksjoner. Det vil si en reaksjon der vi legger til et atom eller en atomgruppe over en dobbeltbinding i et alken. Vi har brytet den ene av de to bindingene. Et eksempel på det kan være hvis vi tar utgangspunkt i et stoff som dette. Propen skal det bli. Sånn. Her har vi en dobbeltbinding, og det betyr at her kan vi legge til noe. Det kan være vann, eller det kan være et hydrogenhalogenid som HCl eller HI eller lignende. Da kan vi følge eksempler fra boka, og så bruker vi hydrogenjodid. Hydrogenjodid, altså HI, består av hydrogen og et som er kovalent bundet til jod. Som dere vet her også, så er jo jodid er jo mye mer elektronegativt enn hydrogen. Hva det vil si at her har H en liten positiv ladning, og joden har en liten negativ ladning. Og det er viktig den sammenhengen her. For at når hydrogenjodiden kommer svømmende rundt her, så lukter den denne dobbeltbindingen, og i en dobbeltbinding er det mange elektroner. Og da vil den positive enden av hydrogenjodiden, altså H-en, vil trekkes mot elektronene her. Og da begynner de å våkne og røre på seg og reagere. Det som skjer da er at blått. Elektronene i den ene av de to bindingene i dobbeltbindingen hopper vekk ut av den bindingen her, og så går de i stedet heller opp og lager en ny binding til hydrogenet. Den er så positiv, så da trekkes de dit. Vi ser at da må den bindingen mellom hydrogen og jod brytes også, og da går begge de to bindingselektronene her, i den enkeltbindingen her, opp og løs fra hydrogenet, og så overføres de til jodiden. Vi skal også på at jodiden har sine resten av sine ytterelektroner rundt her også. Og det vil si at vi får en ny binding fra det ene karbonatomet her opp til hydrogenet, og så spalter vi bindingen mellom hydrogen og jod. Og her har vi to muligheter. Det hydrogenet her, det kan nå sette seg enten på det karbonet eller på det karbonet. Og i utgangspunktet så kan det se ut som det ene er like sannsynlig som det andre, men i praksis er det sånn at hydrogenet alltid vil sette seg på det karbonet som allerede har flest hydrogener, sånn at det hydrogenet her vil sette seg på det karbonet. Og da ender vi opp med CH3, og så har vi nå fått 3 hydrogen på den. Der altså, det hydrogenet der er det siste hydrogenet der. Men om vi ser hva som har skjedd her for nå, siden begge de to bindingselektronene i den bindingen der nå, er inngått i en ny binding mellom karbon og hydrogen, så har det andre karbonet mistet et elektron. Det vil si at dette har nå fått en positiv ladning, og igjen blitt et karbokation, altså et molekyl med et karbon som har en positiv ladning. Men det vi også fikk dannet i reaksjonen her borte var jo et jodid. Den er negativt ladet siden den har sine ytterelektroner fra før, og så har den begge elektronene som inngikk i den elektronforbindingen mellom hydrogen og jod. Så den er negativt ladet. Det vil si at når den her kommer svømmende, og elektronene oppdager den positive ladningen her, så vil gjerne de to elektronene der for eksempel angripe ned sånn, og lage en binding fra jod til karbon på grunn av tiltrekningen her. Og da ender vi opp med sluttproduktet, som blir
at vi har fått C, H3, og så har vi fått en binding fra C til I, til J der, H, C, H3, sånn. Du ser at det vi har fått til da er å legge til hydrogenjodid over dobbeltbindingen. En av de to bindingene, dobbeltbindingen, har åpnet seg, og sluttproduktet er at vi i stedet har fått delt hydrogenjodidet, sånn at J setter seg på den ene siden, og H-en i hydrogenjodid setter seg på den andre siden, og som sagt så vil det fordele seg sånn at hydrogenet alltid går til det karbonet som har flest hydrogen i utgangspunktet. Vi har lagt til noe til molekylet uten å ta noe annet bort, og derfor er dette her en addisjonsreaksjon.